bare tørre å spille den fotballen vi ønsker. Og vi må tørre å være oss selv mye mer enn det vi har vært i de siste kampene. Nå synes jeg vi så mye av det vi kjenner oss fra mot Bodø-Glimt. Så jeg tror vi må starte med å gjøre mye av det vi gjorde mot Bodø-Glimt, og så må vi være litt flinkere til å tette på. Alle, eller? Nei. Det er sant. Selv og snakke. Alle? Yes, så stod bare. Gansen kommer opp på inn selv og snakke. This is the day. I told you. Don't say I didn't tell you. Today. Han har levert bra i spillfasen ute på banen. Vi har ikke klart å fore nok der hvor han er som best, det er inne i 16-meteren. Vi har ikke kommet oss til like mye end-product-situasjoner som det vi gjorde tidligere i sesongen, og det må vi prøve å rette på i dag. Ja, Magnus, det står 1-0 her takket være kremmerhus for deg. Hvordan opplever du skåringen? Nei, jeg står rett om nå, så prøver jeg å finne vinkel til garderoben. Så
satte seg egentlig litt før han spiller meg, så det er litt sånn fin timing. Jeg tror ikke jeg hadde rukket å få trekke av et skudd hvis jeg hadde ventet og sett om han kom, så det var litt føldig, men Deilig. Bro! That's my turn. Fucking good, man. Do this and we win again. Fucking win it like that, man. Come on. Yes!
Why so quiet, mate? We're waiting for the boys, mate. Når vi gjør ting i riktig rekkefølge, vi klarer å være frie, vi klarer å være klare i huet, vi legger ned den jobben som skal til for hverandre, og så trenger man alltid noe ekstra. Og vi fikk noe ekstra i en periode der, og noe ekstra av Magnus, som klarer å sette den opp i bøya der. Vi tar ledelsen. De må begynne å jage kampen. Vi har kjent litt på det siste. I dag er det vi som får lov til å diktere kampen. Fy fader, gutta, for en glød og en innsats for hverandre. Jævlig bra. Gratulerer med seieren. Hei, kom! Closer. Hei, fulgt dem på... Hei! Hold den, André! Hei! Kom her, alle! Tora! Bjørnøy! Tora! Kom an! Tora! På boksen! Kom an, Tora! Kom an! Tora! Get naked! Er Lene her, da? Nei, han er Lene på banen. Nå må han komme, ass. Lene! Kom nå, men. Hei, der. Kom, så. Jeg kjenner! Lukk sikkeren! Ikke mist det huet. That's the way you win, man. Ja! And you really give it up. Give it up. Give it up. Det er ingen vits å takke Gud for det. 1, 2, 3. Se bare så du venter. Jeg er så sinnssykt sant for det. Du er ingen lure bosegud. Jeg bare så det venter.